Yo boys, ny video, nye muligheter. Vi tilbake. Tenker nå enveien I dag, så jeg har ikke spilt noe mye siden sist gang. Så akkurat samme rank som der vi avsluttet sist. Men satser på at vi får, ja, skal vi gå for I hvert fall en av to seire I dag da. Det hadde vært nice. Og så, ja, får vi bare se hvordan det går. Hopper vi bare rett inn I første game med en gang. Ok, ok, game. Sebora tok... 5 minutter for game, så det tok litt lang tid, men ikke det verste. Satser vi på at vi får en dub. Han lave ranka I meg, så... Men det betyr ikke at han ikke god I vons, da. Det ikke god I vons. Da prejumpet. Har ikke så mye valg. Må nesten prøve. Bare ta boosten og så står I nærheten av en sånn ikke... Åh, det så flaks. Får pinsja han over meg. Ah, dårlig play av meg. Dårlig play. Bra, bare gå tilbake. Men det sånn det... Nice. Jeg en foran, men det fine. Vi prøver oss på nedrubo. Hvorfor ikke? Jeg prøver oss på en flip reset. Nice. Fikk beta han akkurat nok inn til at det... Det gjorde jobben, altså. Trengte ikke noe mer. Bra. Jeg gleder å få den. Bare touche den og går tilbake, vi. Trenger litt boost, da. Det works. Prøv å skyte. Nei, litt dårlig. Prøv det igjen. Bomma igjen. Bare stege. Samme, bare litt lengre unna den første gangen. Nå har den lite bus, han kjente å gå tilbake. Da har vi litt tid. Ok. Litt usikker på hvorfor han hoppet. Vi kan prøve oss på en airdrop bump eller noe. Jopp. Funker. Vi tar målene vi kan få. Han virker litt rar, når han spiller. Veldig gira på hopp, men veldig lite gira på å gå for ballen med en gang. Bare touche opp. Ok, jeg fikk en I hvert fall. Hold på land. Ei, ei, ei. Rekker noe tørna. Neida. Fuck. Han rakk ikke å tørne. Men, han rakk av god nok tid til å pisse på meg. Det gjorde han. Ok. Prøver å bete den inn. Klarte det igjen. Han litt usikker, ser det ut som, på når han skal fake challenge, og hvor langt opp han skal fake challenge. Han ender opp med å gå langt uansett, men aldri går for banen. Men det var fordel oss, det. Absolutt. For en. Slitt litt med boost, så... Vi må en god 50. Nei, der det for dårlig 50 igjen. Jeg litt usikker på om jeg bør være så nærme. I akkurat den der situasjonen, eller om jeg bare prøver å 50 og komme oss tilbake. Prøvde oss på airdrop bump, eller bump. Det var kanskje ikke mye airdrop bump, men... Han prøvde seg på samme. Han var ikke så god på det. Ikke at jeg var så god på det, men... Forventet egentlig at det skulle være noe musty, eller noe I den døren. Hvorfor så treg? Faen! Det jo tregere enn en ku, jo. Det et greit kickoff. Prøv å ta den opp, vi.
Jeg tror jeg går litt for mye for sånn dumme place. Uff. Litt for dårlig. Eller jeg litt for dårlig bare, kanskje. Kanskje ikke at jeg går for mye for dem, men... Litt for dårlig. Nå må vi ha mål, så... Da kan vi gamble litt. Nice. Well. Du ser om han knekker under press. Eller litt mer press enn det vi har lagt så langt. Eller om det Det meg, vet du. Åh, jeg så dårlig. Åh, det så til. Frustrerende. Når du føler man har kontroll, så det frustrerende å slippe inn på piss. Sånn som det der, har jeg vært han. Fullt tilt. Men aldri ferdig hjemme før tida stopper. Ok, det fine. Nå får vi god tid også. Jeg kommer til å gå ganske snart. Ruten kommer til å gå litt tidligere, faktisk. Prøv å holde opp presset. Men samtidig være kanskje litt tidligere enn det vi har vært tidligere. Litt tidligere enn det vi har vært tidligere, faktisk. Den gjør vi. Det bra norsk. Igjen, prøv å holde opp litt press, men ikke for mye. Vi kan prøve å få demo her, faktisk. Ok, han får boosten, det litt dumt. Vi må prøve. Vi har ikke så god tid nå, så... Må bare prøve det vi kan, vi. Åh, det har vært så sykt om det har gått inn. Det har vært helt vilt. Men det gjorde det ikke. Så da droppet vi ganske mye points, men det er noe sånn det er det. Så, ja, får vi bare se. Får game en gang. Åh, da er jeg samme fyr. Samme fyr. Garantert samme fyr. Neida. Det var cap. Det var ikke samme fyr. En som litt mindre ranka. Det kan være bra for oss. Kan være. Igjen, det er ones. Så man vet liksom aldri. Han faker meg. Han var en god fake, faktisk. Han får ikke noe, så jeg bare lar han hitte backboardet om det den vil. Ok. Ok. Nice. Vi kan få den på mål. Da første målet vårt. Deilig. Nå vi i gang. Bare. Bang. Nei. Ikke bra mål. Kan prøve å være litt mer aggressiv gamer. Sånn generelt. Enn det vi var forrige. Hvorfor ikke, tenker jeg. Åh, det er flaks, det er flaks, det er flaks. Det var nært. Prøvde å catche en litt off-guard. Lykka nesten da. Jeg hadde å få en til, men vi bare prøver. Hvis vi skal være aggressiv, så må vi være aggressiv også. Det har funket så langt. Som oftest, den som litt høyere rank, hvis du på en måte bare chaser litt, hvis du bare går hele tiden, så bruker de som oftest å ende opp med å feile. Og så kaller de deg chasey, og så kaller de deg dårlig. Det som oftest sånn det går. Selv om de ikke kan det selv da, det er jo klart. Jeg kjenner å gå for bump.
Ja. En god bump. Jeg må hoppe mye tidligere hvis jeg i hele tatt skal ha sjans på akkurat den der. Men man må forvente noen mål imot også. Ok. Jeg kommer til å gå for, men han får bare rar touch. Ok. Jeg trodde han kom til å hitte den, men... Bare touch imot, hadde vi. Ok. Litt dårlig timing på den, men... Det går bra. Det er dårlig. Legg den tilbake. Nei, så bomma. Faen. Det er så dårlig. Jeg må hitte mål i hvert fall da. Uansett egentlig. Det er så dumt å skyte over. Da blir jeg fort åpen til mitt mål. I NV1 så er det dårlig tegn. Men bare ikke bli mindre passiv nå. Selv om noen ganger så må man gå tilbake. Går vi i mål da? Ja da. Deilig. Der. Presset er deilig. Som vi liker å se. Vi faker den. Nå har den null boost, så vi kan prøve å safe en 50. Hvis jeg har fått en bra flikk. Hva gjør du, Gomis? Jeg prøvde å få den på mål. Nice. Vi får i hvert fall touchet han og ødelagt for han. Det er fine. Om det var helt greit av vann, så var ikke det spesielt farlig. Den går ikke mot målet en gang, så... Bang! Lord! Var mulig jeg trodde vi bomma litt. Men, det gjorde vi. Så det har ikke noe å si. Ingen som så det. Men 4-2 til oss. 3-4 kanskje? Ja. det er så dumt. Kickoff-mål. Det er sånn som må skje. Du må regne med et par kickoff-mål i løpet av en... I løpet av en once-match. Jeg håper han skulle gå for demoen. Så en retting. Ok. Jeg tror jeg ledde 2-0 i starten, og så ble det 2-2. Så ledde jeg 4-2. Og nå er det 4-4. Jeg må lære meg å holde på ledelsen da jeg får den. Ok, lump. Jeg prøvde å skyte. Litt dumt, men man må gå for det en gang iblant. Oi, sånn. Ups. Han har mer boost enn meg, så han får nok den. Dessverre. Oi, 38 sek. Nei. Nå begynner jeg å ryke her. Det var en rar kickoff fra midten. Det er ikke så mange som kjører. Vi må nesten bare prøve. Har ikke så mye å tape, egentlig. Jeg tror vi går for boosten, ja. Det er fine. Hvis han bommer nå, så har vi muligheten. Jeg bommer selv, da. Nei, så får han flip-resetten! Hvorfor alle er så gode? Hvorfor skal alle være så gode når jeg spiller mot dem? Eller er det bare jeg som er dårlig, kanskje? Jeg kan fort være det, altså.
Jeg skal ikke lyge. Men det var to once games det. Ræva sådan, men det er jo sånn som skjer noen gang. Jeg har spilt litt Sixmans nå i siste også. Som for dem som ikke vet eller hva Sixmans er, så er det nesten litt sånn... Det er tre mot tre der man sitter og kommuniserer med lagkammeratene, randome lagkammerater. Så jeg har spilt en del av det i siste. Jeg vurderer å ja, recorde noen serier av det, så kan jeg at det kommer på kanalen etter hvert her. Og så håper jeg ikke likte videoen. Sett stor pris på alle likes og kommentarer hvis det noe, og prøver jeg svar så fort som mulig. Og så, ja, snakkes vi på torsdagen.